Hej Arthur, jag heter Christian. Vi skulle ha en timme som heter Kvör Jesus. Han noklunda til som kapitel 2 i bøtjen til det livsviktige spørsmål. Og selv om endan av bøtjen kommer nok ikke nekv inna, han bruker seg ikke ut i bare, men mer fyrre helt av kapitlen. Og en grunn til jeg vil sette spørningen, og det er det ikke så møtes litt i morgen, undervisninger litt, og en årsøk til at sette hentan spørningen jeg har hørt nok så ofte til wishful thinking, til at det som Wikipedia sier om det, eller vi kunne si at først ikke suksan, til at jeg kan støye ut som en innskjør, helter enn at jeg kan støye ut verløkan, hva det virkelig Og det kjenner vi sikkert til ofta, at vi ikke suksa helter enn verløkan, vi flytter fra verløkan, eller stinker høtt i sanden og alt mulig annet. Det vanlig til nekvann imensk omstånd. Ofta høyre jeg at kristendommer, kristentrykv, bare wishful thinking. Vi tar en tropløyka som nerver okken, og så finner vi bare på den her figuren Jesus som skal bjerke okken på sjur, at mulig tropløyken, og det er alltid nok så skorft, jeg sier. Jesus absolutt ikke wishful thinking, han alt mulig annet. Det skulle vi fære innan. Hvis vi kunne byta det sunter og i trutjapastar, at først Jesus som en søvelig personer, var han søveligur, etla han en felags fantasifigurer, lukka som holdefolk, jølamauren og alle mulige fantasifigurer. Vi tar ötlande felags fætan av hver og så spelar vi det til sånn. Tror det stått til jølen, tar i bøttene blåa staur, så sier jølamauren til, nei, men vi spelar det. Vi spelar jølamauren ordentlig, og til ordentlig stått litt, samme bøttene. Altså, det er videogosser. Og nek var halta at Jesus øysen en sarger som vi spelar han ordentlig, men verlagan det bare nekka som vi fantaserer okkon, verlagan det bare så wishful thinking. Det mulig, ikke? Men hvis Jesus verilige vær og en søvelig personer, til nek som bentra at han vær, så ber jeg sikkert til at døyla opp i nekvar imiskar punkter, men øyn at han vær en søvelig personer, men faktisk vær han sinnesjukker. De som, av sinnesjukkerhuset, av sånn anstalten, jo folk som halter seg være forskjelligt underligt. Några fungerar hampligt väl i samfunnet, men hvis man for sjuker så blir man kanskje innlagt og kanskje var Jesus en sånn ørvidisk knokker som helt seg være god og några folk tror noe, men faktisk det ettertøyen som har gjort han til noe mer enn han var. Det mulig. Og en annen mulig at Jesus var han sier en rikvo, men faktisk brukte han religion til at manipulere, at utøve makt og de folkene som var rundt om man, tog at faktisk hever religion en øyelige, eller kan ha en øyelige makt og avvirskende av folk. Hvis jeg sier at det kommer fra hakre myndeløyken, så kan man få en fjöld at gjøre sjølmord, eller sjølmordsbombo, eller få folk at færre jøknon pøyno, eller jøknon tronka tøyer at de trykker på et eller annet. Så faktisk maktpersoner farligere fyrr, og i det, øyne faktisk, innenfor kristne rettjer, eller midlende kristne folk, finnes nekv som faktisk bruker trunna til at manipulere okkon vi. Og det farligt. Det skulle vi ansa øyelig var lett. Kanskje var Jesus
en møster i hessen. Han fikk en rykva av følelse at hoppa på etter her, tog han simpelthen dotte kynstre at forføre en fjöld av følelse. Og en annen mulighet kanskje vær Jesus Guds soner. Hvis vi har vært Guds soner, så har vi faktisk nok så alvorlige filter, eller ekvislige filter, rettelig radikalt, kunne du kalla det. Og til ikke løgnet til her vi får enda sånn i det. Men for undervisning her sammenhengsskilt, så får vi den synder i kjøkkenen, henne mulighetene åren. Ta første. Vær Jesus en søvelig personer, etla vær han en felags fantasifigur. Og hertil kunne vi si at vi har søvelige bøker, vi kan bruke søvelige metoder. Det var jo omframt Nødtestamentet søveskrivere som skriver om hentan her personen som levde for kyrka 2007, og en som har en øyelig avvirskan av folk. Onker søveskriver har stedfest at han løy krossdegen, han var krossfester. Han skriva om de fristo kristne, og altså rømversker, og en jødiskur som er kallet for Josefus, han skriver om Harald Hems etter Krist, og heter så omsettelt da, så det var jo ikke kom, at hestøyene var en vise mæver, kanskje ikke rett akkurat en mann, tog han gjør det under. Han var en lærere som ville gjøre sannløkene vi glede. Og han tiltrekte begge jøter og høytninger. Altså, ikke Bibelen, søvelige skrifter sier fra hesten her Jesus. Så noen folk sier Nødtestamentet støler ikke ordentlig på, men hei, det er søveskrivere, så kanskje. Og det søveskrivere som øyne skriver om hendan her samme mannen. Og hvis vi får hitje etter hvordan søva var skriva åren vi hadde prent, så det anker som skriver en bok, eller hva vi kallar det, det var skriva nyer, og så vil det kopiera vid hånd. Man leser her og skriver av et annet, det vil kopiera, og kopiene vil kopiera, og så løsna vera disse skriftene markfalda i sånne ut omkring og i sånne omkvarre, alt annet på hvordan populær skriften er, eller hvordan vel omtøkt det er. Og det er jo flere foten skrift til om imske personer, til dømes Caesar og Gallerner. Her kunne vi hitte etter en togjerlinje som sier at Caesar levde kanskje 304 Krist, og de eldste kopiene som er funnet cirka 600 etter Krist, altså 900 år i midten at det var skriva til de fruskaste, de eldste kopiene som er funnet 600 år, 900 år eldre enn originaleren. Men jeg til at det var spjatt ut, så finnes noe imisk kopi, og man sier at det er sannolikt, at det er fast som Ivas og at Caesar har livet, tog at her er jo noe så gammel kopi, innstans funnet, som viser at det er så øyne søverkjeltene. Så noe kopi, som er 900 år eldre, 20 kopi, 20 kopi, til det sindre imist hvor søva, fatten søva talene om. Og på samme måte, Nødtestamentet var skriva omkring år halvt rush til halvfems, 18 Jesu føying, og de skriftene er kopiereie og kopiereie og kopiereie,
av til at det var populær skrift, så en synte mer enn nødjo kopi, funnen, altså helt gammel kopi. Og et annet som sier noe om mat av hvordan god kvaliteten det var 900 år fra originalen til det eldste kopiet av Caesar, og de eldste kopiene vi har samlet om Jesus cirka 300 år at han var originalene. Og lukket finnes det halvt 100 år bråttparster av skriften, som bare halvt 100 år yngre. Så til at det 900 år til Caesar, og til at det bare 300 år til nødtestamentlige skriftene, djevor avbending om at til søvelige troligere. Så det antallet av kopier, altså så gammel kopi som bare 300 år eldre originalene, til at 8 originaler blir kopieret av kanskje 24, 100, og så kopiene vil kopiere i, og kopiere i kopier vil kopiere i. Så det er en variasjon, det er i imiskar hamsparster, et eller annet, voja om geografisk og tøyermessig. Og hvis man helder at 20 kopier av søvnene om Caesar, som 900 år eldre, jeg hadde lyst på, det å si hvordan kopier av Nødtestamentet, som 300 år eldre, det er ikke 20, 100, 1000, 25.000 kopi av originalen. 25.000 kopi spjatt i tøy, spjatt i geografi, en enorm mångd. Så han som helter at det bare vært en sånn sjøva som oppfunnet 18. Det er noe forferdelig tvatt. Tøy original Nødtestamentet hever eksistera i sine samtøy. Det vil si til skriva av folk som var sammen vi Jesus og levde i tøyene, eller skriva av neste generasjon, de som har hørt henne som selv har sett Jesus. Det søvfrøyelig å se, og ingen ive om at Nødtestamentet vel og virlige, søvelige dokumentere, altså det eksisterer i sin samtøy. Så vi kunne si at her bare 300 år av måned og 24.000 kopi, cirka. Og en enorm søvelig stedfesting av at det var således. Da vi tidsjer etter kopien av hinnom, så var det, kan man si, en skriver og anker vil kopiere, som atter vil kopiere, til 24.000. Det som så et annet som spennende, det hvordan større variasjoner. Hvordan større moneren i middelen til som funnet kanskje i Spania og det som funnet i India, eller jeg vet ikke for så hvor jeg tar, men alt for en oppsøkning i Europa skriftene erfarne. Hvordan større moner fra originale til disse 24.000 kopiene? Det moner det moner. De som kopierer av, selv om de hadde øyelig strenger regler for hvordan de kopierer av, så det moner. Og det imest hvordan vi vurderer og talt opp. Stavfeiler nekka, og så som ringt at omsette til at det er grekst og latinske variasjoner, eller varianter som funnet. Og så det ordentlige moner som ikke har så stor antydning, og cirka 8% av Nødtestamentet moner som har tydning. Grunnen til at jeg sender ikke bøtene, men jeg har alltid viktig at ta fram, tog at onkel kanning sier at folk som
som uppvaksen i en kristen heime, har lært sina bibelsøv og doa da, og så gjerne sier farvel, eller vente kyrkjen i bætje, eller troarløven i bætje, og sier, jeg trykker du ikke langer. Det imiskar årsøkjer, den øyne årsøkjen, en av de store årsøkjen, at de får noe til at Bibelen vær ikke så fullkommen som nek vil du gjøre henne til. Bibelen menneskeslig. Bibelen har en menneskeslig sujo, og vi kunne finne håpen av åsamsvær. Nek vi røyne forklare seg at det ikke åsamsvær, vi kunne forklare det så. Men i første omfære ser det ut til her det åsamsvær. Og i middelen imiska parster av Bibelen. Og det skulle vi være grøyver. At det nek som ser ut som åsamsvær, og her de kopiene vi har jo ikke fullkomlige ånds. Hvis vi hittar i Nødtestamentet, særlig Matteus evangeliet, så ble jeg i Nødtestamentet har det ikke, men hvis vi takker hesa Bibelen til lømmes, og så ble jeg i Matteus evangeliet, så sutter vi ofte, la meg bare prøve, vi takker Matteus, ble jeg nekker få og suger fram, så skulle det stå en vimersking kapitel 5, vers 44. Her standa klomper i vimerskingene her nere. Hvis man leser, så standa vimersking, klomper, ikke ut av man eldste handskriften. Og hvis vi hittar til vers 44, så det nokkur år som kommen inn i setningen som ikke var ut av man eldste skriften. Tog her måneder av disse forskjellige 24.000 kopiene som funnet. Det ondalt at det måneder av, eller variasjoner? Nei, det alt ikke. Og så spørningen minket om trover. Jeg halte faktisk ikke. Det at Bibelen har en menneskeslig sujo ikke en hemmelighet, og det skal ikke være en hemmelighet. Tog God har inspireret folk til at skriva. Han ville at folk skulle skriva det av synen male, onker har brukt skriva stavefeiler, og menneskesligheter kunne suttjast i Bibelen. Samstundes Bibelen Guds ord. Guds ande bor i hese skrift. Begge inspirerer til som skriver av, og tar vi lesa, så kunne vi oppleva andan som bor i hese bøk som skriver av mennesken. Som øyne for sinter kjetter av, at det var kanskje et 1%, den største måneden fann i Nødtestamentet, det kommer bare fram, og det konan som tidsen i Hortømen. Og en fantastisk sø. Så det som sinter åndsant å legge mest til at hentan søvan, hon hever en klompor byrjan her, og ta i søvan frasøkten om disse konene Lio, så en klompor enda her, og her stender at hers i årene standa ikke ut av mon eldste handrytene. Hatta øyn av frasøkten som vi kan si hever tøtning, men ikke å finne i øtlån kopien. Hvis man var ordentlig strenger, så kunne man kanskje tidsi hessa søvna borster, hei i Nødtestamentet, bådskapen i Nødtestamentet, dotter sundur for det? Nei. Men hendan frasøknen bryter ikke vi hinner, hon høskar inn i sammanhengen, og tog verer hun vanlige tidsin vi, selv om hun ikke å finne i øtlån kopien. Saman om tidsin kunne vi si at Nødja testamentet vel og virkelige, søvelige, stedfestende at Jesus var til. Folk har skrivet det, de som skriver det, tror du, og de helt og i øtlandføren at det passer. Det ikke noe som oppfunnet attene. Bibelen eksisterer i, eller Nødja testamentet eksisterer i sånne samtøy.
Og folk hadde mulighet til at kritisere det. Om opprørsten har sagt han satt der av 500 sen, færre og spyrje deg til at det er livet enn. Sånn eksisterer jeg ta. Til også området at stedfeste at Jesus en søvelig personer. Hvor var så Jesus? Kunne vi spyrja. Var han fantasifigurer? Aldøyles ikke. Men var han bare en som var salasjuker? Var han ønter? Eller var han godsåner? Det det som vi skal være hitjetter. Og besta kjeldan til det hitjetter hvert sier Jesus selv. Hvert sier han om seg selv og i søvelige skriften som vi har. Han sier ikke bare en god morallærer. Det ofte, når man skal gjøre myndeløyga, så det til passer til hæsen sida, eller hæsen sida. Han viser av seg selv. Veveren, sannløyden og livet, og ingen kommer til ferien, og tar vi mer. Og vi høyre stannes, kom her til min, alltid som arbeider, og har tungt å bære, jeg vil gjøre det kom kvile. Og nekva stans i løsens brei, i hetta, i vintreie, han faktisk hei ongan hakri at visa til enn seg sjolvan. Så faktisk så tja vi at han helt at ongen var større enn han sjolver. Så i så måte var han ikke særlig eimjukur, tog han sier Han helt størst om seg sjolvan. Han helt at han var god. Selv om han ikke sier det så øyelig bøgnløyes, så gjør han sånne ting som bærer en god kan gjøre. Han fyrer av sinter. Om jeg har gjort ilt inn av omkran, så kan jeg ikke få en tredje person av fyrer meg til ytla som jeg har gjort i handen. Men det gjør det Jesus. Han fyrer av tog at han helt seg være oppgiver. Det var han som var opprund, det var han som hei skapet boar, det var han som elsket boar, og vi at gjøre ilt inn av nastan, eller vi grannan, så gjør de ilt inn av god, og tog helt Jesus at han kunne fyrtjøve. Det er bare god som kan fyrtjøve vekkene og en annan. Øysene sier Jesus at det er ikke djevelen som skal døme. Ofta helter man at helt over konger i helvete, en tjener i himmelriket og så er det forskjellig. Det er ikke djevelen som skal døme. Det er ikke han som skal råde. Jesus sier at han kommer atter at døme livande og deg. Jesus kommer at døme tog at han god. Ta Jesus var forhørter til høvdspresten, så spyr han to sonner hins halvåveia, og ta sier han, jeg det. Og ærestannes høyre vi om at Jesus var skurte for at tarasiene til støyne Jesus. Og så spyr han, hvor vil jeg til støyne med? For hver jeg gaudger vil jeg til støyne med? Og han tar seg ikke for nekker av den gaudgjøren, men tog at du sier det være god, og det Guds spottande, og tog skal du støynast. Og av krossen hun sier Jesus er herre min og god min. Men hetta at Jesus sier sjølver at han god. Onkel sier at Jesus han var en gaur, kan man säga, læremoster. Han var gaur til hetta og hit. Han var nekk radikalere enn det. Han sier, god. Ikke så bøgnløs, men også bøgnløs. Utjøkten hese dømene og nekk underdømer, at han sier seg faktisk være god. Og så kunne vi vurdera om det man
passa at han god. Vi kunne vurdera, eller vi kunne säga ter avbendingar som og et eller annet tei prekv som at han god. Og her kunne vi lesa i Bøkene, kapitel 2. Her stender nok så nekv at lesa. Vi får ikke komme inn at det. Bare nevne i beskriften her, at det som Jesus lærte en læra som ber iver øtlån, og en læra som vittnar eller giver avbendingar eller prekv at han faktisk er god, til ønsken kan læra sålesna, utan han fra gode. Nasta gjerir hans herra, öll hei under som han gjørte, til ønsken kan gjera slug ting utan at han ivenaturlig. At grua sjuk, høtta av vekkrenum, metta folk vi ongon mæte, eller nesten ongon mæte, öll hei undrene som han gjørte, det kan man ikke gjera utan man ivenaturlig. Og maten som han værer på, det kunne vente hin kjolkan til å være tiande til han var dripen, men det alt det som han lät komme nyr av seg utan at gjøre motstøv, kunne han tog at han var god. Og øysene i forhold til Gamla testamentet, her som en rikva skriva den kommande Messias, at Jesus oppfyllte en ørgren av hesson profetion, til skriver flere bøker det, en som får rått, og en bøk som dannet vel. Kjenner du den? Hon til en halv bøk bare alle de profetier som Jesus oppfyller, men det mest ekvislige prekve at Jesus ikke bare var en menneske, men at Jesus var god, opprørsningen. Det at kunne rysa opp fra deion, og en pura ivor naturlig hending. Det ikke noe som hender vanligt. Pura ivor naturligt, tog at han ivor naturene, han god. Prekvene kunne lesas, eller vi kunne lese det som prekv, alt dette det som Jesus gjørte, at han var god, men prekvene og opprørstene kunne godt behandles som hans mer som skriver bøtene jurist eller advokat, hver han tar og ser. Hei, det var i retten om. Man skulle hukt etter sannsynligheten fire at her vært en opprørst eller ikke. Så hei det vært til dømt omkring til deia, så var det minne prekv enn hetta som kravtost til at Jesus røys altså opp, sier hesir vittnene. Øtlese vittnene og øtlese prekvene. Grøven var tom, han vurste seg for lærersvønnen og 500 øren. Og så det til avvarskanene han heier og vihalsfølsene ta. Og en rykve av følsene offra seg opp for Jesus hertsene, tog han til tro han var deier, men han var livande etter. Og til avvarskanene han har haft av heimssøvene, og en enorm avbending etter prekv at Jesus god. Hvis vi vil ha flere sorry prekv eller prøvførsler, så akkurat i sommer kom en bøk ut av førskolen. Den her, god for skotten. Og hvis man damer, jeg hadde faktisk nok så godt å lese av førskolen. Så får man førskar åringar. Kapitel 8 av husbøkene opprørstene. Bøkene skriver av en pensjoner av en matematikkprofessor i Oxford. Han var i førjøen for 5-6 år siden og en øyelig interessant med år. Faktisk, man skal ha en synd gå og tog å lese den. Den en synd tung, men
at det fire fær man rævlig bursjur at lesa til dømes jeg bøtsene enn ta av førskolen. Men her kunne vi få til dømes pregg om opprørsene, hver vi kunne få logiske forklaringer og på at Jesus var god. Spørningen er så, hvis vi videre samført om at Jesus var ikke en fantasifigur, han var en søvlig person. Jesus var ikke salarsjukur. Det var øyne George Bush-rur, man kan lese på internett noen gosser omkring den søvelige Jesus. Hvor var Jesus og i verløkene? Og etter freieste bøye jeg lyser at folk tar ut tøyene var nok så gøytrykven, til at de kjente ikke mån av fantasi og verløkene. Så skriftene eksisterer å ta, og folk visste vel at det passet ikke. Det er et døme. Selv om jeg alltid har tid. Jeg alltid jobber bort, men til det freieste forklaringen som jeg har hørt, det finnes ikke det flere bedre som jeg ikke har hørt enn, men eller tid har hørt enn. Men til at han skulle bare ha sinnesjuker som fikk han rikve av vihalsfolken, det er alltid en bortforklaring. Det neste er at han verløkene var under til høyre man olja skjoltan, men det har faktisk vært freiere på halvtid, utfra de søvelige prekkene som kanskje var han en tryllekunstnere som faktisk lumpa i en større fjølt av folk. Iva maler om han kunde lumpa så nek folk. Men hvis han var under og ville manipulere nek folk, så var det en møveløgjen. Så at søvelige og verilige var Jesus. Sørste måløgjen at han var han som han sier seg å være. Jesus Guds soner. Det så rævlig ekvisligt. Det så rævlig radikalt. Det så rævlig gruper så lengt inn i okken, og faktisk hvis jeg skal godkjenne til, så øye til å få enorme filter for meg. Og faktisk har vi ho at arbeide i møtet. Og mot naturlige, vi kallar det ofta mot hold, i møtet som at God skal være kommet i middelen noen som et menneske. Langt å ta, gav det en øyelig opprørst. Han tar du av støynen, da spør han for hver gaudger, ikke tog gaudgerne, tog at du sier at du er god. Atter og atter nekvar opprørster og møte Jesus. Opprørsteren så større at til endan verer han faktisk drypen. Til lukkast at drepa henda mannen som sier at han var god. Few, kan man säga. Vitsl på avien. Ui, halt annet døgt. Han opprøsten, enorme opprøsten som var ta. Han øysen nu. Og i mer det nek som bergest du møter hesen at mot naturlige at det kan ikke passe, jeg vil ikke trykke det. Og faktisk halte jeg at det er bedre å si wishful thinking at Jesus ikke god. Det er vært så nek nemmer i helter min kropper at det slipper bare bestemme selv og alt og godt lett fære her ingen god til. På stort sikt kan det virke nemmere, men råkner vi at vit halta ikke, faktisk sannløgjen viktigere enn det som kan virke behagelig og en løte, men rettelig vittna om at det ikke ubehagelig, det faktisk godt at kjenne god, kjenne son hans Jesus, kommen i holde og i middelen okkon, men dette så i møter okra natturo at det krever en oppenbering
fra gode. Og hette er en av dem helt større gaten som slett ikke skulle komme inn av. Hvordan ber det til at negv suttja det ikke, og andre få egene letten opp og suttja Jesus god. Det var også Jesus kallet det var føtter av nødjon. Det kom tøymer å handle om etter store spennende i midtelen at tryggva tøy og ikke at tryggva tøy. Om vi suttja han som god, etla om alt dette her naturliga motstøvan færre åkken til å si nei, det kan ikke passe. Og vi støynan og finner på byttar forklaringar på at han var nok sinnesjukur, han var nok under etla okkurst anna. Tui prekvene sia han var og god. Ja.